Neste del av konferansen vår skal handle om tillit. Det jo mange som har snakket om verdien og betydningen av tillit allerede i dag. Hvordan kan vi opprettholde og bygge videre på den høye graden av tillit vi har i det norske samfunnet? For alle jo enige om, ser det ut til at tillit ikke bare en viktig kvalitet ved et godt samfunn, men egentlig en forutsetning for et godt samfunn. Tillit, det at vi stoler på hverandre, at vi stoler på det som binder oss sammen, og på at vi gjør det vi sier og vil hverandre vel, grunnleggende for alle mennesker som skal leve sammen. Vi har lett for å glemme at vi mennesker faktisk flokkdyr. Vi helt avhengige av hverandre for å overleve. Vi glemmer det, men vi kjenner det jo allikevel hele tiden, nesten på kroppen. Vi kjenner det jo på de sterke følelsene som settes i sving rundt disse mekanismene som holder en gruppe mennesker sammen. Vi vokser som mennesker av å oppleve tillit, kjærlighet, inkludering, omtanke. Og vi kan gå fullstendig til grunne av skuffelse, mistillit, ekskludering eller sjalusi. Dette rett og slett sterke greier som vi skal ta på den dypeste alvor. Og til å gi oss et innblikk i hvordan det står til med tilliten i det norske samfunnet i dag, har vi statsviter og forsker ved Institutt for samfunnsforskning, Dag Vollebæk. Hei. Begynner her, ja. Nordmenn Europas mest naive. Det kunne Aftenposten melde for noen år siden, og bakgrunnen var da tall fra European Social Survey som viste at tilliten mellom folk flest var høyere i Norge enn i noe annet europeisk land. Og som vi ser så illustrasjonen da en idiotisk flirende mann med nisselue. I artikkelen ble det da spekulert i om dette høye tillitsnivået kunne forklare hvorfor nordmenn så ofte ble lurt når de var på ferie i utlandet. Denne stereotypien om den lettlurte, naive nordmannen ikke ny. I Minnesota så driver de fortsatt å fortelle vitser om the dumb Norwegians, basert på de blåøyde skandinaviske immigrantene på 1800-tallet. Og forskeren Nina Vitosek kommenterte disse tallene ved å kalle Norge for et godtrohetens museum. Men de siste årene så skal det da ifølge henne ha foregått en endring ved at nordmenn kommer mer i kontakt med omverdenen, og tillitstradisjonen skal nå ha brutt sammen i så å si hele landet og leve videre bare små isolerte bygdesamfunn. Så det reiser to spørsmål. For det første liksom tillit virkelig det samme som enfold og godtroenhet, og bør tall som dette gjøres flaue og betenkte? Og for det andre, er det riktig at tilliten har kollapset nå når verden har rykket nærmere? Det første spørsmålet, om tillit i det store og det hele en styrke eller en skavank, mener jeg at vi kan gjøre oss nok så fort ferdig med. Det en svær forskningslitteratur som beskriver hvordan tilliten smører samfunnsmaskineriet vårt på mange ulike måter. Man har vist at tillit en vei ut av såkalte sosiale feller, der man prioriterer kortsiktig egeninteresse fordi man ikke stoler på at noen andre tenker på fellesskapet. Og det ender med at alle får det verre. Man kan for eksempel prøve å ta en venstresving i trafikken i et lavtillitssamfunn. Det har jeg prøvd. Dette et bilde fra Moskva, der jeg bodde et par år. Det ingen som stoler på at hvis du viker en millimeter, så vil den tjenesten gjengjeldes av en annen fremmed i et annet kryss. Og derfor presser alle seg på så langt det går, og alt låser seg og bryter sammen. Økonomer har vist at tillit noe som reduserer transaksjonskostnader. Man kan tenke på hvordan IKEA organisert i ulike land. I Norge så, altså butikken helt identiske, men betalingsløsningen forskjellige. I Norge skanner du varen selv, du spaserer til utgangen, ingen sjekker noe som helst. I Russland så det selvfølgelig en person i kassa. Det en til som står ved utgangen og sjekker varen din mot kvitteringen. Og når du kommer ut, så det satt opp fysiske barrierer som skal hindre deg fra å stjele handlevogna.
Så tillit er både fordyrende, nei, mangel på tillit er både fordyrende og upraktisk, og alle disse transaksjonene summerer seg til store verdier. Det er estimert i Russland at BNP hadde vært 50% høyere hvis de hadde hatt tillit på skandinavisk nivå. Så vi har vært heldige som har funnet oljen i Nordsjøen, men vi har kanskje vært enda heldigere som har funnet oljen som smører samfunnsmaskineriet, nemlig tilliten. Så tillit er noe som både knytter sammen og noe som løser opp. Det er flokkdyr, som det ble sagt. Det holder oss sammen som samfunn, men samtidig gir det også oss mulighet til å bevege oss og utfolde oss i samspill med andre mennesker med få hemmende forholdsregler. Så tillit er nødvendig både for tilhørighet og fellesskap på den ene siden, og uavhengighet og frihet på den andre. Og så er spørsmålet om tilliten har blitt borte som følge av den store internasjonaliseringen, og svaret på det er nei. Tillit mellom folk flest økte mellom 1980 og 2000, og den har vært stabil siden 2002. Det er den gule linja i figuren. Tilliten til politikere, institusjoner og demokratiet har faktisk økt. Og det er mens man snakker om krise i demokratiet i store deler av den vestlige verden. Så det står ikke så verst til. Men det betyr ikke at alt er rosenrødt, og det skal jeg komme tilbake til. Men først vil jeg si litt om hvor den tilliten kommer fra. Og min tolkning av den nåværende forskningen er at tillitssamfunnet baserer seg på fire pilarer. Det ene er de historiske faktorene. Det andre er eksistensen av en rettsstat og et politisk system med høy legitimitet. Det tredje er et sterkt sivilsamfunn. Og det fjerde er en følelse av felles skjebne i befolkningen. Den historiske faktoren først. Det er en interessant studie som sammenligner tillitsnivåene blant etterkommere av innvandrere til USA fra ulike nasjoner med de nåværende nivåene i landene som forfedrene deres kom ifra. Og det er et samsvar nesten en til en. Amerikanere med skandinavisk opphav er de mest tillitsfulle, slik dagens skandinaver er de mest tillitsfulle i internasjonale undersøkelser, og så følger da etterkommere fra Sentral- og Vesteuropa, mens de som har bakgrunn fra Sør- og Østeuropa har lavest tillit. Og det er helt i tråd med dagens undersøkelser av tillitsnivå i europeiske land. Så det er også dype røtter vi snakker om. Det er en annen studie som mener at vi må tilbake til vikingene sin handelskultur, for å forstå den dagens skandinaviske tillit. Svenske historikeren Tregård mener at den tidlige etableringen av et rettssystem, altså tingene i vikingtida, den ble dømt av likemenn, la grunnen for frigjøringen fra klanslojalitet og blodsbånd. Og denne tidlige individualismen ble igjen forsterket i reformasjonen, som la vekt på individets sitt ansvar overfor Gud. Reformasjonen gjorde også at folk begynte å lese og skrive, som gjorde at de kunne starte organisasjoner. Den lutherske kirka sin vekt på ansvar overfor Gud og individuell autonomi la grunnen for utviklingen av den moderne velferdsstaten, som igjen sikret omfordeling, sosial mobilitet og motvirket dype sosiale skiller. Så det er en lang rekke av begivenheter, og det er viktig å understreke at de skandinaviske tillitssamfunnene har ikke oppstått som følge av en eller annen form for moralsk overlegenhet. Snarere så er det sånn at vi er født under en helt spesielt gunstig stjernekonstellasjon. Den sterke historiske komponenten i denne tillitslikningen tyder også på at forsøk på å konstruere høytillitssamfunn i løpet av en generasjon eller to sannsynligvis vil mislykkes. Den andre pilaren er en rettsstat med lite korrupsjon og høy legitimitet. I skandinaviske samfunn er det en oppfatning om at korrupsjon er lite utbredt, og at de som er satt til å styre oss stort sett har redelige hensikter. Korrupsjon og forskjellsbehandling er noe som svekker troa på at konflikter kan bli rettferdig løst, og at kriminalitet blir rettferdig straffet. Og som jeg nettopp viste, så er det ingen tegn til at tilliten til institusjonene våre er svekka. Tredje pilaren, et sterkt sivilsamfunn. Denne figuren viser sammenhengen mellom antallet organisasjonsmedlemskap i forskjellige europeiske regioner og tillit mellom mennesker. Og den er enormt sterk. Organisasjonslivet er noe som kobler individ og storsamfunn sammen.
I Skandinavia har vi hatt en sterk tradisjon for samarbeid mellom organiserte interesser og myndighetene, og på mange måter så oppstår jo det norske demokratiet ved at folkelige demokratiske bevegelser overtok staten. Organisasjonene er varige kanaler mellom individ og storsamfunn som kan benyttes når det trengs, og det er betegnende at når vi i organisasjonene velger folk til å tale vår sak, så kaller vi dem tillitsvalgte. Den fjerde pilaren er opplevelsen av et skjebnefellesskap i befolkningen. Og det handler ikke bare om at man er like eller ulike, men at man har en grunnleggende oppfatning om at man har sammenfallende interesser, at man opplever at man sitter i samme båt. Skjebnefellesskapet har to dimensjoner. Det er en økonomisk og en kulturell. I samfunn som er dypt lagdelte, så lever privilegierte og underprivilegierte adskilte liv i ulike nabolag, ulike skoler, ulike sivilsamfunn, ulike sosiale nettverk. De rike frykter de fattige, mens de fattige ser på de rike med misunnelse og mistro, med en oppfatning om at de rike ble rike fordi reglene var urettferdige. Og da er det grunnleggende skjebnefellesskapet fraværende, og et høyt tillitsnivå i befolkningen er umulig. Og historisk så har vi vært langt unna en sånn situasjon i Norge. Den andre dimensjonen er kulturell. Det er en kjensgjerning at det er lettere å inkludere mennesker som ligner oss selv i våre moralske fellesskap. Og det er ikke til å komme forbi at en viktig årsak til at tilliten er så høy i Skandinavia er at befolkningene har vært etnisk homogene. Så om man gjør opp status for tilliten i Norge i 2020, så ser det ikke så dystert ut. Ikke minst hvis vi sammenligner med utviklingen i andre land. Denne sterke historiske komponenten gjør at tillitskulturen er robust. Men den er likevel ikke usårlig. Det er veldig vanskelig for et samfunn å gå fra lav tillit til høy tillit, men det er fullt mulig å føre en politikk som er så destruktiv for tillitsnivået at det kollapser i løpet av et par generasjoner. USA er et eksempel på det. På 50-tallet var det et høytillitssamfunn på skandinavisk nivå. I dag ligger det på søreuropeisk nivå. Så finnes det da ingen skyer på horisonten hos oss. Det er noen sprekker i overflaten. En er knyttet til endringer i medievirkeligheten og i ordskiftet. Mange mener at det norske samfunnet har blitt mer polarisert. Vi ser at ulike politiske standpunkter er tettere koblet sammen. Hvis man vet hva noen mener om innvandring, så vet man oftere enn før hva de også mener om klima og likestilling og ulv og skattereform og vindmøller. Og sånn blir frontene mer uforsonlige. Noen snakker om en kulturkrig. De sosiale mediene bidrar til at skillene blir skarpere ved å skape ekkokamre der man ikke blir utsatt for motstridig informasjon, og ved at konfrontasjonen som faktisk skjer gjør frontene enda steilere. Sivilsamfunnspilaren er fortsatt sterk, og det er ingen tegn til at folk slutter å engasjere seg i organisasjoner. Men rollen organisasjonssamfunnet spiller i demokratiet er i endring. Denne norske korporatismen, der demokratiske medlemsorganisasjoner er representert i faste komiteer og del av breie nasjonale konsensus, er svekka. Og i stedet for så har vi fått en framvekst av lobbyvirksomhet, der det ikke alltid er størrelsen på medlemsmassen som er avgjørende for hvem som får makt. Vi så jo også i en tidligere presentasjon at denne følelsen av medvirkning og det å bli hørt kan være lav samtidig som man stoler på institusjonene. Og det er et tegn som jeg tenker vi skal ta på alvor. Denne følelsen av felles skjebne i befolkningen er også under press. Jeg har nevnt polarisering. Når man tar hensyn til ulikhet i formue, så har det vært en galopperende utvikling i retning av økende sosiale forskjeller i Norge det siste tiåret. Og forskningen er entydig på at skarpe sosiale forskjeller, særlig der det er lite sosial mobilitet, bryter tilliten ned. Også kulturelt blir vi jo mer ulike, og her er jo forskningen på tillit ganske entydig etter hvert. Om man går ned på lokalnivå og ser på tillitsrelasjoner lokalt, så er det en sterk negativ sammenheng mellom graden av etnisk mangfold og tillit. Så
Men spørsmålet da hvor retningsgivende tillit isolert sett skal være for politikken. Internasjonale forpliktelser setter begrensninger for det politiske handlingsrommet i innvandringspolitikken, og hensynet til internasjonal solidaritet og fordelene med et mer mangfoldig samfunn veier også tungt. Så vi må balansere hensynet til tillit mot hensynet til andre forhold. Og det er mulig at noe lavere tillit på en del områder ikke nødvendigvis er noen krise, men kanskje til og med et sunnhetstegn. Samtidig så er det sånn at sentrale deler av samfunnet vårt, fra turisthytter til velferdsstaten og et ubevepnet politi, er innrettet på en bestemt måte fordi tillitsnivået er høyt. Og et betydelig lavere tillitsnivå vil ha økonomiske og sosiale kostnader. Så det har sine fordeler, både som individer og som samfunn, at vi er Europas mest naive. Takk.